Yes, det er ikke lett å gå opp her etter en bergenser, i hvert fall ikke når man er østfolding selv. Men jeg får prøve så godt jeg kan. Det står her i brosjyra at dette forumet her har noe med lean på norsk å gjøre. Og det er det jeg skal prøve å fremføre. Norwegian er en enkel bedrift, vi tenker enkelt. Så jeg skal fortelle litt om hva som har skjedd, hvordan vi tenker og hvordan vi ser litt på fremtiden. Der, ja. Jeg starter med oppstarten. Der står det «Krise skapte innovasjon». Og for å si det sånn, det var ikke bare å begynne i Norwegian i sin tid, fordi at alle var veldig negative. Blåst bort 250 millioner, klart for nytt blodbad, og så videre. Sånn var det hele tiden, og sånn var det omtrent hver eneste dag. I tillegg var det jo en vanvittig priskrig ute og gikk, når vi kom på markedet. Her ser dere, skal vi se, da går vi ikke inn. Nederst til venstre der, så ser dere der, ja. Der stoppet Color Air. Og her oppe så tok SAS over Bråtens. Og da ser dere hvordan prisene gikk. Og så her kommer da Norwegian inn, og da stuper det rett ned. Og i tillegg da så var vi jo et offer for industrispionasje, slik at man hele tiden så oss i kortene og hva som skjedde. Så du kan si det at de første årene så tapte vi penger. Vi så stjerner og rødt, som Bjørn Kjos sier. Og det er klart, vi fikk jo egentlig grisebank på markedet, for å si det sånn. I tillegg til det så kom det en finanskrise, med kjempehøye oljepriser, og markedet, pengemarkedet, det ble jo helt tørt. Og det gjorde jo heller ikke så veldig lett. Men da til tross for den turbulente oppstarten, da, så har vi vokst fra 3 fly, og til i dag 62 fly, og vi har 50 til som står på vent. Så vi er på vei til å bli et veldig stort selskap. Og vi har i dag 300 ruter, vi betjener i 35 land. Og de siste 12 månedene har vi fraktet 15 millioner passasjerer. 60 internasjonal og 40 innlands, 40% innlands. Så vi har blitt en stor bedrift til tross for en turbulent oppstart. Og så viser vi positive resultater i tillegg. Og det er ikke verst å tenke på den starten vi hadde. Og hva var det som var løsningen? Hvorfor fikk vi til dette? Jo, det er rett og slett at krisen skapte en kultur. Den skapte noe som gjorde at vi begynte å tenke annerledes. Og løsningen for oss, det ble da nytenkning og teknologi. Moderne fly og moderne IT-plattform. Hvis man ser på den opprinnelige planen til Norwegian, når de startet, så skulle de ikke ha nye, moderne fly. De skulle fly med gamle fly, for de var så billige å leie på markedet. Men den gangen så var drivstoffprisen da 40 dollar fatet, og i dag så er det jo over 100, slik at det endret seg. Og IT skulle man heller ikke ha så veldig mye av, for det trengte man ikke, og det kostet bare penger. Men det som da skjedde til slutt, det var jo at på grunn av den høye oljeprisen og på grunn av finanskrisen, så gikk det an å gjøre gode dealer. Det gikk an å få nye fly inn, og det ble billigere å kjøpe nye fly enn det var å leie gamle fly. Og i tillegg til det så har man jo innført en masse IT-systemer rett og slett for å strømlinjeforme virksomheten. Hvis du ser i dag, så har vi 85% av omsetningen vår på nettet, og vi selger opp til 100 000 billetter i timen når vi har kampanjer. Vi har 500 000 økonomitransaksjoner i døgnet, og i peak så håndterer vi 1000 kunder i minuttet på flyplassene. Og så videre. Og det er jo klart det at for å få til dette her, så må ting automatiseres. Og det er automatisering hele veien som har vært viktig for oss. Jeg kan ta et eksempel her. Det er det vi kaller for Base Finland. Den satte vi opp her tidlig i fjor. Og det er en helt ny måte å tenke på. For har vi satt opp en flybase, og vi har ingen ansatte.
Alt crewet er leid inn. Alle pilotene er leid inn. Alt bakkepersonalet er leid inn. Hvis du går inn på crewrommet, altså det er der de treffes før de går på vakt, og har briefing og går igjennom flightplaner og ruteplanlegging og alt dette her, så ser du at det er ingen mennesker der. Det er helt tomt. Så kommer det noen og fyller på kaffe og går igjen. Så kommer noen og vasker lokalene og går igjen. Så kommer det noen crew, setter seg inn, diskuterer, logger seg inn i systemene, går ut på linja for å fly, kommer en annen crew tilbake fra vakt, logger seg ut og går hjem. Alt går automatisk hele veien. Ikke et eneste menneske er ansatt for å håndtere det. Det går helt av seg selv. Og både operativt og kommersielt så har det vært en kjempesuksess for oss. Dette her, da har vi funnet en modell som gjør at vi selv med nordiske lønninger klarer å håndtere kostnadsnivåer som Ryanair og andre har. Det er litt om satsingsområdene våre. Jeg skal ikke gå dypt inn på det, men det er jo klart det går på. Hvis vi har nye motorer og nye fly, reduserer vi drivstoffforbruket med 40% per sete enn det vi hadde på gamle fly. Det går på automatisering. Så dette her er de tiltakene vi driver med hele tiden til daglig. Nå er vi i gang med neste fase av automatiseringen. Det er jo klart at for oss nå så har vi helt nye fly, og det har jo en kommersiell gevinst. Vi har 24 fly i dag, vi skal ha 30 før nyttår, og alle flyene skal i løpet av mars 2012 ha wifi ombord i flyene, altså satellittbasert, trådløst nett, som da vi kan tilby til kundene. Men det er jo klart at den store gevinsten her, den er jo operativ. For det er jo klart at med wifi ombord i flyene, så klarer vi å gjøre en mye bedre samhandling mellom alle de prosessene som foregår, både i lufta og på bakken. Vi kan for eksempel være sånn at hvis de kabinansatte får et tilfelle hvor noen får et illebefinnende, så kan de kontakte den legeteamet som vi har avtale med, og så kan de hjelpe til med førstehjelpen over IP-telefoni, for eksempel. Hvis piloten finner ut at det er et eller annet med flyet her, så kan vi da overføre data fra denne blackboxen automatisk online over, og så kan de faktisk avspille flyvningen mens de sitter på bakken og gjør ingeniering, se instrumentpanelene, se hvordan flyet beveger seg og alt mulig. Og når da å starte feilsøkingen, og når da flyet lander, så kan vi ha riktige mekanikere og riktige verktøy på plass for å håndtere feilen. Det kan også være sånn at kabinansatte får melding fra bakken at det var noen som det var noen bagasje som ikke kom med, og så kan de gå direkte til passasjeren og så fortelle at bagasjen din kom dessverre ikke med, men vi ettersender den med en gang, og da slipper de en frustrert periode på en flyplass og leter etter en bagasje som ikke kommer. Sånne ting som dette gir oss helt andre muligheter enn det vi har hatt tidligere. Og da er jo liksom spørsmålet, dersom Norwegian hadde tjent penger fra første dag, ville vi da klart å komme dit vi er i dag? Og det ville vi ikke, rett og slett. Krisen har skapt en innovasjon og tvang oss til å tenke annerledes. Den tvang oss til å tenke kostnader og prosesser. Utfordringene våre, det er jo at vi konkurrerer i et marked med verdens billigste flybilletter, samtidig som vi driver fra et land med verdens høyeste kostnader. Og så er det sånn at finanskrisen, som er mye mer ellers i Europa enn den er i Norge, det forsterker kostnadsforskjellene ytterligere. Vi har også vår LIN. Det heter ikke LIN, det heter superenkel forskning. Det er for oss dagligdags innovasjon, og de små tingene som gir rask gevinst. Det er sånn vi tenker på det. Så skal jeg gi noen eksempler på hvordan vår LIN er. Jeg ser en billettautomat. Det er ikke LIN, men du kan jo si vi hadde et problem, og det er at når kundene kom på flyplassen med bagasje, så er de ofte veldig stressa. Så går de til automaten, og så får de ut den lange taggen, og fester på bagasjen sin, så løper de av gårde, og så glemte de boardingkortet. Og det er klart at hvis du har 1000 kunder i minuttet å håndtere,
3-4 sekunder her og 3-4 sekunder der blir fryktelig mye tid og skaper enormt mye kø. Og da kom superenkel forskning inn, og det man gjorde var at man snudde på rekkefølgen av print. Boardingkortet kom først, og så kom printen etterpå, og så var problemet omtrent helt borte. Det er superenkel forskning for oss. Her har vi en annen sak. Det er salg ombord. Og det som er, du går med disse her håndterminalene, og så har du masse varer. Og så var det helt bra å holde på, og tok lang tid å selge. Lagde vi bare en ny prisstruktur og sa at alkohol er én pris, mineralvann er én pris, uansett om det bruser eller ikke, og så har du sånn mat, og sånn mat er én pris. Så fikk du alle prisene på et skjermbilde. Fordi at selve vareopptellingen, den blir jo riktig uansett, for varene kommer jo ombord, og så blir den sendt tilbake etterpå det som ikke blir solgt, og da vet du jo hvor mye du har solgt av hver. Så du trenger ikke å gjøre det på terminalen. Så endret vi rekkefølgen på printen der også, det vil si at kunden sin først, og så vår egen etterpå, når du gikk ned med trallevogna, så printet den samtidig. Og så satt vi inn en regel på at 250 kroner, hva handler den under det, så trenger du ikke å signere. Og det reduserte salgstiden med 40%. Og det er mye for en liten jobb. Vi har en annen sak, også veldig enkel. Det er de som driver med bagasjeanlegget vårt. De har sånn, inni selve bagasjehallen, så er det noen svære skjermer som forteller alt om bagasjen, så de går dit for å finne ut hva er det med bagasjen. Det man da gjorde, det var at man, en eller annen kom en idé. La oss få en iPad i disse små bagasjebilene, så kan vi få informasjonen der. Så hvis det er noen bagasje som blir ettersendt, eller bagasje som spesialbagasje eller noe annet, så får du informasjonen mens du står ute ved flyet, og kan kjøre rett bort og ordne det, i stedet for å kjøre inn i den svære bagasjehallen, og så kjøre ut igjen, for å spare tid. Veldig enkelt. Så var det samme skjermbildet, vi bare la på en iPad i stedet, og så monterte vi den i bilene. Vi har en tredje sak, som jeg også skal ta opp, og den bare beviser at man har fått folk til å tenke riktig. Facebook. Norwegian var verdens største flyselskap på Facebook en periode. Og det er ikke dårlig for ditt selskap. Når Lufthansa fant ut det, så smalt de inn en kjempekampanje og bruker titalls millioner kroner bare for å bli større enn oss. Og de klarte det. Men vi var nå verdens største. Men så skjedde det noe rart da, fordi at Facebook det var litt sånn sosial kanal og fortell om oss og så videre. Så fikk vi den der askesaken over Island. Det som skjedde da, det var at det var jo tusenvis av passasjerer fra alle mulige flyskaper, stasjonert eller strandfaste på en måte, rundt omkring på flyplassene. Flyplassene, de fikk panikk og klarte ikke å håndtere situasjonen, for det var så mye å gjøre. Telefonlinjer, mobillinjer og så videre brøt sammen. Og vi kunne ikke bare sende sms til kundene, det begynte å bli farlig. Fordi at du sendte en sms kunne gå mange timer før han kom fram. Og da kunne neste informasjon som du sendte etterpå igjen, da komme før den gamle, og så det ble bare rot alt sammen. Det ble rekkefølgeproblem på det. Men så var det da, det som skjedde, det var at noen da satt tydeligvis på en flyplass med en bærbar PC, og så begynte de å spørre om ting. Så satt det noen på kundesenteret og begynte å svare. Plutselig så hadde man en dialog her, og så i full fart så lagde vi et system hvor vi da begynte å kommunisere med kundene via Facebook. Og vi fikk da helt sånn ut av ingenting et krisehåndteringssystem, rett og slett. Og det betyr jo at noen kunder de begynte å spørre, og så hadde vi noen ansatte som tenkte riktig. Og at organisasjonen snudde seg fort og fant ut at dette er kanalen vi bruker. Snu seg fort, det er viktig. Når det gjelder oss, så er det sånn at vi investerer i superenkel forskning, rett og slett. Vi har masse informasjon om ting vi skal gjøre, og jobber med det kontinuerlig. Og tar det veldig seriøst. Det vi da prøver å gjøre, det er å bygge en kultur som sier at det er lov å tenke nytt. Vi må ikke skape frykt. Vi må ha stor takhøyde. Det må ikke være sånn at folk er redde for å miste jobbene sine når vi automatiserer og gjør andre ting. For vi har policy og vision. Ingen skal miste jobben sin. Det skal vi ta igjen på veksten, så skal folk få muligheten til å omskolere seg og gjøre andre ting i stedet. Så alle skal få en mulighet. Ingen skal miste jobben. Det er viktig for oss at vi er i Norge, vi er i Skandinavia.
Og i Norge så har vi et teknologisk forsprang, og det skal utnyttes. Det er ikke så vanskelig å innføre teknologi i Norge. For de fleste de kan bruke både mobiltelefoner og PC-er, og alle har internett hjemme, og kunnskapsnivå, brukerkunnskapsnivå er veldig høyt. Så det går an ganske enkelt å få ut nye løsninger til enhver tid. Og så må vi honorere, da. Det er klart, den saken der var jo han da som kom med denne iPad-ideen. Så har vi et intranett, der med bilder ut på intranettet og forteller hele historien. Og så kan da, under historien, så kan da folk kommentere. Og det er jo klart at her kommenterer de kjempebra, og bra at vi har innovative folk i Norwegian, og masse positive ting, massevis av tilbakemeldinger. Og det er jo klart, han fra bagasjeanlegget, han er jo ikke vant til mye oppmerksomhet, og fikk da et skikkelig løft, og premiert for det. Her er det viktig at man ikke har mellomledere eller andre rundt omkring som tar ideene fra sine egne ansatte og selger dem oppover systemet som sine egne. Skal jeg fortelle litt om hvordan vi ser fremtiden? Vi skal innom noe annet først. Vi har et forbilde. Alle har forbilder. Norwegian også. For 10 år siden så holdt Apple på å gå konkurs. Holdt på å bli borte. Mange mente at det selskapet kom aldri til å overleve. Og så kom de med noe sånn galskap med at de begynte å produsere Walkman. Det var ingen som hadde tjent penger på Walkman tidligere. Det var gale Mathias. Og folk lurte på, eller andre selskaper lurte på, hva i all verden er de driver med nå. Hva var det de ikke så? Jo, de så. Det de ikke så, det var at det, i tillegg til Walkman, så hadde de laget et musikksystem som heter iTunes, som var hvor Walkmanen, også iPod'en, var avhengig av iTunes'en omvendt. Og hva betyr det? Jo, de lagde en masse kule og brukervennlige ting, og alle sammen var nede i musikk iTunes og kjøpte musikk og lastet inn i sine iPod'er. Og hvis man ser her, så ser man her at man hadde et forretningsområde, og så hadde man et distribusjonsområde. Det var hele teknikken. Kjempesmart opplegg. I distribusjonsområdet så var det høy kulhetsfaktor. Veldig høy brukervennlighet. Men i forretningsområdet her nede, proprietært og avhengighet, måtte henge sammen. Men folk var villige til å ta den der. Og etter hvert så har det jo blitt masse produkter. iPader, phoner, nanoer, TV-er og en masse ting her nede. Musikk, TV, bøker, App Store. Bare på App Store er det til nå lastet ned 18 milliarder programmer. 10 milliarder musikkfiler. Og du ser også det at, ikke sant? Enda større plattform av kule greier, hvor kundegruppen nå ikke lenger er ungdommer som skal høre på musikk, men det er voksenmarked og forretningsmarked som er en mye høyere betalingsvillighet. Og det du ser også her, det er jo at jo kulere ting de lager her oppe i distribusjonsområdet, jo mer selger du her. Og jo mer du har her, jo flere kule ting selger du oppe der. Selvforsterkende. Kjempemodell. For før så har det vært sånn at alle de elektronikkprodusentene de har tenkt her oppe. Men her kom det en nå og lagde forretningsmodellen her nede, og lurte vel egentlig hele markedet. Og hvordan er det vi ser på det da? Hvordan er det vi skal se til fremtiden? Jeg skal ikke kjede dere med IT-plattformen, men jeg skal bare forklare hvordan vi ser det. Her oppe har vi flyskapet, vi har også en bank, og vi har begynt å starte mobilselskap. Alt dette her er bygd på samme lest og IT-plattform og IT-struktur og arkitektur. Helt likt. I tillegg til det så har vi da det vi kaller for en IT-buss som frakter informasjon og holder disse her, alle disse tingene sammen. Under der har vi laget et fordelsprogram som vi kaller for Reward. Jeg skal gå litt mer inn på det. Reward-fordelsprogrammet, det er sånn at du tjener cashpoints. En cashpoint er 1 krone. Og de cashpointsene kan du kjøpe flybilletter for. Så hvis du har 200 cashpoints, og du kjøper en flybillett som koster 2,99, så
kan du betale 99 og så trekke de 200 cashpointsene hvis du vil. Og den ligger oppå en bankinfrastruktur. Og den bankinfrastrukturen, der kan vi knytte oss til eksterne samarbeidspartnere. Jeg skal ta litt mer nøye. Her har vi reward-programmet. I dag har vi 1,2 millioner brukere. Og det har vi fått opp på 18 måneder. Og det er klart det er en stor kundebase for oss. Det er jo her vi gjør markedsføringen vår. Og det er reward-basen som etablerte banken. Vi har en bank i dag som vi startet i 2007. Har 130 000 kunder. Og kommer i år til å få en bondlinje på ca. 100 millioner kroner. Det er veldig bra for en sånn oppstart. Alt sammen kommer herifra. Vi brukte reward-basen for å lage en bank. Det som da skjer, da har vi hele reward-systemet her oppe, som ligger oppe på en bankinfrastruktur. Det vil si at betalinger på andre nettsteder, minibanker, betalingsterminaler og så videre, overalt er vi knyttet og integrert inn i. Hvis du ser, nå har vi nettopp fått en samarbeidspartner som heter Talkmore. Hva er det vi skal gjøre for Talkmore? Jo, vi skal hjelpe Talkmore til å få flere kunder. Og det Talkmore gir tilbake til oss, det er at de kjøper cashpoints av oss som de gir til sine kunder. Ikke sant? Så x prosent av omsetningen til Talkmore får vi, og så får de cashpoints tilbake som deres kunder kan kjøpe flybilletter for. Og det er klart vi skal ha flere partnere nedover her. Og hvis du ser da på hele modellen, så har vi da fordelsprogrammet her, knyttet til en worldwide bankinfrastruktur og til flyskapet. Og på den måten så har vi jo steinkontroll på alle prosessene og hvordan samarbeid skal pågå. Og det er ikke noen store utviklingsoppgaver for samarbeidspartnerne, fordi jeg kan allerede integrere seg til en bankinfrastruktur eller noe annet som allerede finnes. Og da er jo spørsmålet, hvor kommer Norwegian å tjene pengene sine i fremtiden? Og da sier vi at flyene kommer i hvert fall til å bli en effektiv distribusjonskanal. Og det vi ser da, med den modellen som vi nå har satt opp i Finland, hvor alt er automatisk, det er samme modellen som vi nå skal kopiere og sette opp tilsvarende i Spania. Når vi starter med langdistanseflyvninger fra Asia til Europa, fra USA til Europa, så er det samme modellen vi også kommer til å bruke der. Så den finlandsmodellen, det var en prototyp av hvordan vi skal gjøre det, og det er sånn vi skal gjøre det i fremtiden. Og hvis vi i tillegg da klarer å drive kostnadseffektivt, og kan ha en forretningsmodell tilsvarende det vi er på vei til å bygge nå, så tror jeg at selskapet kommer til å leve godt i mange, mange år fremover. Helt til slutt. Det har med tid å gjøre. Det som for 40 år siden tok 20 år, tar i dag 12 måneder. Det har noe med planleggingshorisonter å gjøre. Og sånn er det vi også tenker. Da er jeg ferdig.